God kvöld og velkommen. Særlig til tøyen, Johannes, som kommer til å tale til dere. Jeg skal begynne i bøn og takk for det. Vi bønnerløtene i det stender utan talt til tølta. Anna og nu hører det, ja. Anna og Simon Petter og Torstensetje. Vi gledes til støyp i arbeidet og i svimjehøtlen i Eliot. Nekka av loftet skal legges av treet. Loft og vegger mala, og arbeidet vil nå avhaldende at legge el, vatten og ventilasjon. Og vi rønser versten. Brusrummene etter at gjøre livet. Og så det nevnt Elsa og Paul Johan Djurus, Anna Maria og Rekve Johansen, og Vanja og Svein og Prestgær. Annars bier sånn til hver som Herren legger hånden eller henne av hjertet. Høyla feir, takk for at vi kunne samles her om te og årtøyt. Takk for at du høyrer okkara bønner. Takk for at du erst her mitt i middelen okkara. Signa kvölde fyrir okkon, kvann ønstakane av okkon. Og öll de høym som omboa i her kvöld. Jeg byr det særlig av fyrisen her, folkene som standa nevnt i bønnerløtene, i det, Anno og Simon Petter, Elso og Paul Johan, og Anna Maria og Rekve og Vanju og Svein. Signa teg öll og öll torra, halt inn og hånd i teg, varva i teg, og hjelp teg med öllum på din besta mat. Bid jeg sånn fyrir Johannes som skal tala til okkara, signa han og öll hansara og åre til okkara öll. Signa okkara bygd, okkara land og folk. I Jesu navn. Amen. Tossa til å vite at du lurer og feirer og at du sverger til at du elsker ham. Og takk for at vi alltid har minnet om alt det. At han vore alltid sendt tilbake til denne bøtten tossa til minnet om alt det. Takk for at vi kommer avmynt av disse faktene som vi følger talant her til det verste. Og vi ber for tøyene som gjør det. Vi fyrer en som heter til sikten at jeg tar det. Og alle godt. Sikten til å styrke til å råpe. Verk tøyene.
trygg av mer ut i arbeid på en som måte, og jeg skal si det som i færmest at bytja og alt det som er byggt av lunsjon, den som har stolatøyning, og så er det. Og takk største for Jesus samfunn, og så blir det til å sitte her. Det er jo som vi gjør i desember måned, og jeg synes det er jo nærmest stjålet nå. Så takk er vi til fri kjær høyre i Østen. Vi hjelper å bruke til Østen til høyre til 3 av verden her, så vi skal si det minnast. Det er sammen. Enda parsten av universitet tar i sånne brud som føtter løp tok lika som de. Vi vet jo litt av som kanskje er øysamlet og kanskje har tro på til Jørgen disse tøyene som har til og sier at det er øysamlet til å gjøre til å øyne øysamlet. Det kan skal ha til i ro. Sikkert at det skal være 24 sammen. Sikkert at du er Johannes skal du hjelpe opp og høyre at du lever til akkurat i kveld. Sikkert at du opptas arbeid. Du tæsker fire uker som fyller deg. Og lukker til deg i styrke deg som det er litt annet ung, stemmer for ørene. Og takk deg for det. Vi takker deg for det. Det er at det er utlegg her også. Takk for alt her. Sitt om kvalitet. Tre at meg utlegg i Jesu navn.
Ja. Og det er en kjensle av at nu skal jeg gjøre en slags eksamen, jo. Så det er ikke tannveien. Men bøyer nå til å finne noe der. Stolt av Sydjantikon i kveld. Vi har kommet sammen her. Og jeg har vært nekv her, men det er bare øyla lengst siden. Det sitter nekker gamle menn nå her, som er jangammal vi. Og hvis vi sier at dette her er løyve, det her er fra og her til, så er vi alt trusht av det her. Og hvis vi sier til at vi er så næsa djarver, vi råknar vi vil bli fors, så er hette 5, og hette fors, og vi drar trus og fjers, så er hette pett i etter. Så hvis vi atla kunne gjøre noe, takk for det, så er det ferdig gongt. Tøyen og flyr av sted. Og jeg føler til, jeg har alltid falt av således, at mye kvalt møtene til og så akkurat her vi da bruk for. At det er fria litt, ikke musikker, og ikke utvarsp, og ikke sjønvarsp, og bare sitt fri. Det som folk er der mangler så nekv. Og så til at Herren er her og vil gjøre oss nekv. Det er hos nekva sida, og at vi lover han å gjøre oss nekv. Jeg var i jar og gav vekk noen, vi har 4, men det var bare trutcher. Tungt av vimmer er nere i Lukas 15. Det mangler jeg en for å løyte. Jeg sa for meg at han var deir av bra søtt til et land, eller dott med om. Men så gikk han her. Og bøyna vi inn i seg et land, så kom han. Jeg var glæver, og han var glæver. Og han fikk også det etter. Jeg kan spørre, hva først du at tale om? Jeg sier, hva er den altså til riktig å si? Jeg ble ikke endelig hos øye og evner til å ta seg. Men sier vi han, det som står i innbjørnsene, jeg prøver å si Lazarus, Martha, Maria, Jesus, to og jeg. Så er det til. Ofte tåser vi nok snakker om oss selv. Jeg halte. Men hvis vi kveld kan skal fokusere synder på andre ting. Hva Jesus helt. Hva Martha helt og Maria helt. Og så framveis. Så jeg alltid skal prøve å lese synder her. Og ta jeg leser jo Bibelene, så er jeg vidt å huske på tammatan, at så det som Johan sier, let henne være det som det er, men let det som stender i Bibelene, tale til åkken kveld. Vi skal røyne gjøre meg avmak å lese det, så at vi kunne minnes det, da vi ferdig til hus. Her stender at mævor la sjukur. Leser i Johannes 11. Mævor la sjukur. Lazarus ur Betania, bygdene som Maria og systrene, Martha bo i.
Det var Maria som salva i Herren vid salvo og torska i føtter hans vi har i søgnen. Brauer henne Lazarus la sjukur. Ta sendte systrarna Jesus og bo og låt oss sige, Herre, han ut og elskar i sjukur. Ta Jesus ordet etter, sier han, hentan sjukan ikke til deia, men gode til dård, at soner Guds skal være dårmætter vi henne. Jesus elskar i Marsto og systerennere og Lazarus. Ta i han nu hørte at han var sjukur, var han verande her som har vært tvardigere enn. Ta fyrsta, sier han, vi lærersvann her, let i okkom fære atter til Judea. Lærersvannene søtte vi han, Rabbi, til stod sier han i at jøden rettla var støynade, og tog først atter her. Jesus svære i hever ikkje dæver en 12 timer. Tann som gonger av det jes navar ikkje, tog han sær ljøse og jesen høyme. Men tann som gonger av natt snavar, tog ljøse i sjøjene. Hetta tala i han. Og så sier han vittar, Lazarus viner okkar er saunaver, men er ferdig at vetja han opp ur svøvne. Ta søtt lærersvøgnene vi han, herre svever han, så verer han fruskeratter. Jesus sier tala om deg ansara, men tar hilt og han tala om så vanlig ansvøven. Jesus sier ta imot tog som er, Lazarus er deir, og for i tykkara skuld i glævor, at jeg var ikke her, for at tid skulle tryggva. Men lette okkon færa til hansara. Thomas, som kallast tvøybore, sier ta, vi hinner lærersvøgnene. Lette okkon vi færa, så vi får døy sammen vi honom. Da Jesus nå kom, fikk han at vita at han langt lie 4 dager i grøvene. Nå var Betania nær ved Jerusalem, og en av 5 stadier var riddelen. Og nekver av jødene var kommet til Marsto og Maria og trøstet her, etter brauet høyre. Ta i nå Marsta fikk at høyre at Jesus kom, førende møter honom, men Maria var sittande i heima vid hus. Marsta sier vi Jesus, Herre, hei to veri her, så er bror, ikkje døy. Men øysene nu vøyte, at hvert hus og byr god om, djevu god ter. Jesus sier vi henne, bror tun skal røys oppat. Marsta sverre jeg vøyt, at han skal røysa opp i opprøsnene sørsta det. Jesus sier vi henne, jeg i opprøsnen og løyve, da ni tror av meg skal liva om han så dør. Og hvert han i liver og tror av meg, skal i atler æver ikke dødja, trost du vesen. Hon sverre i honom, ja herre, jeg trykker tog, jeg trykker at du erst Kristus, soner Guds, han som skal komme i heimen. Ta i hon, hetta hei sagt, for hun av sted, røpte løgnlige sistsøyna Maria og sier, mosteren er her og vil finne til. Ta i hun hørte hetta, røstes til hans kundeslige og før til hansere. Jesus var enn ikke kommet inn i bygdene, men var stater, her som Marsta hei møtt honom. Ta en jødene som var heima til henne, og trøsta og henne så at Maria skundeslige røstest og fører ut, fører der at han og henne ved teater helt var hun for ut til grøvene og gråta her. Da er nå Maria kom her som Jesus var, og så han fall hun nye 4 føtter hans og sier vi han, Herre, hei to veri her, så er brauer ikke døy. Da Jesus nå så han gråta, og så jødene vi henne var komne gråta, så feg han i andan,
og var ekkelig rørtur og sier, hver hava dit lagt han? De sværa av honom, Herre, kom og sutt. Jesus græt. Ta satt og jødane hikk, hos han elskar han. Men sommer av taimon satt og kunde han som let opp eio hins blinda ikkje øysen haft gjørst at hesen ikkje var deier. Ta soffa i Jesus attervis her sjálvun og fyrir til grøvene. Hon var hedle og støynur la fire tøy. Jesus sier, «Tætje bort støynen». Marsta syster hindeia, sier vi han. Herre, han dampar langt, og han er lie 4 dager. Jesus sier vi henne, «Sei etter ikkje, at om du trost, skal du sutja dørd gods». Tar tauket av støynen borster, og Jesus lytti opp eiesøyne og sier, «Feir, jeg takkje der at du hever hørst meg. Jeg visste jo at du høyre meg alltid, men fyrir falsens skuld som tja stender, sier jeg til fyrir at jeg skulle trykva tog at du hever sendt meg, eller skulle trykva at du hever sendt meg. Ta i han hette hei sagt, røpte han harst, Lazarus kom ut. Ta kom min deie ut, bonden vid lykverje om føtter og henter. Og torre kleiva bonde om anlit hansara. Jesus sier vi tar, løys i han og let han færa. Ja, jeg har så gjerne bestemt meg med til dette her, lukka som. Så jeg kom til å kjenne, jeg ser, tror jeg syskjene nok så vel alltid. Jeg lyser etter oppater og oppater. Og vi kan bruke sånn til at her, tror jeg folk er forklart for, som har bo sammen, alt liv. 2 systrar og en borg. Det stender at Jesus elskar Marst og systrene og Lazarus. Altså, det var Lazarus som var sjuk. Systrene var fruskar. Men Jesus elskar jo all. Det er sinter utroligt at store parster av kapitlen her, 11 og 12, er det nettopp om dette her. Det er jo bort av Jesus dør. Og ta teker han og skriver om disse tro i syskjene. Ordentlig utførlige hva det er søtt og hva det er gjørt og hva det er hilt og om jødene og at han veien i jøkken. Han var ordentlig interessert av å gjøre sånn her syskjene pærene, kan vi si. Det er jo så øyelig selvsatt. Det er det som hender. Nå har vi spalt til så nekva gjøre for. Og jeg har vært så nekva gjøre for i kyrkjæren og så framveis. Og her var alt lengst kjenne i ivesteg. 2 der at han har et lag, hvis vi kunne si det såleis, Tostan lukka som kjem Jesus. Han var slett ikke vidlig gjerraferien til han ekka som helst. Og man kan si øysen til at jeg sier her,
som det stender her. Vi tar som å bia. Det er ikke en gang bia nækka som helst. Så vidt vi sitter her. Det får bare på til Jesus, at han som du elskar, Jesus, han er sjuk. Og til nok. Jesus fikk å vite til at hessen her personen er sjukur, og Jesus elskar han. Og det gjør det til at han får å løyde det opp. Og til akkurat på samme måte vi okken som sitter i kveld. Han er her til okken, tror han elskar okken. Jeg vet ikke om det her var hoksa så øyla enn jeg at det her. Det skjedde bare vi han. Det kjente han så mye vel kanskje at det råkna vi Jesus. Det råkna kanskje vi at han får å komme åren Lazarus døy. Men han kom ikke ta i han døy. Ikke finne han var ferdig grævar. Og så framveis, og så framveis. Nå kommer Jesus. Og jeg halte, ofte er det så, jeg halte til at Jesus gjør det på så måte. Da så ikke jeg vet atter her, atter og atter, og han gjør det på så måte. Han kunne godt være ivet til grøven og sagt på en av veien, altså. Te. Men han gav tøymon som var her på om at gjøre så og så, og gjøre så og så, og gjøre så og så. Så kom Lazarus ut, livand. Det var jo en øyelig kjølsom hending. Rettelig utrolig for oss. Og så også om at her, altså bare nekker få år, det er at han nå ligger Jesus i grøven. Nå ligger Jesus i grøven. Da Lazarus lå i grøvene, så røpte Jesus harsht stenteren da. Lazarus kom ut. Og bare nekra få var det jeg skjøttene. Nå er det hver kvinner av vei til grøvene. Og til råkene så bestemte vi å finne en grøv. Jo, til å finne en grøv, men en toma grøv. Og så åpenberer Jesus fyrtalen. Det er kanskje øyemske meninger om seg her, men altså, øyne er så, et labor alltid kalles for Maria, som fører til grøvene. Så jeg halte at det er øyelig veldig opplevelse til her, Maria, noen kunne si. Hvordan nekst det her var oppleva. Det er først vi Lazarus, og så vi Jesus. Og så at Jesus åpenberer seg 4 timer natt. Jeg tenkte på det øyne her, at Jesus råper på andre maten, kom ut. Vi sitter her i kveld. Det er øyne for en rødt som fer, eller jeg var atter. Om det vil komme ut, eller det vil komme opp, eller komme til møyen. Det var ikke ordentlig. Men til i givet at han der igjen vil det allemyndelig godt. Heilige som det sluttspillet vil Herren fra sida. Kom. Og hos Jesus er opplivet her, øsne,
ta han ble røster opp at. Det er et veldig opplevelse trykk vi for i han. Jeg vet at det Golgata at han fire. Og nå jeg her. Og nå kommer tver kvinner. Jeg løyde etter mer. Og finner meg livand. Og der fylltes vi igjen. Men det kjente han ikke ordentlig. Det kan ikke være Jesus. Jo, det var han. Og først det så alles øyne, jeg sier for meg, at så er det nettopp vi en kone i det, til jeg kunne ha verslet, men lag av, jeg kørte en 12 tjolkar og 20 lipper og en påsa, så følte han en kone vidt og gav enda. Så jeg gav enda, så sier vi gjerne, at det er alltid okkur som sier, ikke at her er han satt i fjarkost. Altså, bjøst ikke gjøre, hun er nok. Til mølt hun er nok, og til mølt to øyne er nok. Men vi fikk et døylig opplevelse. Hun var så takknemlig, jeg slett ikke råkna vidt. Men var en dame at det så vel. Og dronjen er jammer. Tusen takk for. Hvor var det sier at det er vi med? Hadde Herren nettopp. Det er han som sier det. Og ingen annen. Så la oss tale han vi også. Ut i daglige. Som jeg sier, 6 dager for postur. Det var det høyla. At Jesus opplevde det her. Da han er steg her, vid grøvene, åren og attene. Det er sånn at det Jesus græt. Jeg visste unga løt at Jesus har vært en bønaranda. Han er virkelig a bygge. Herre, nå får jeg gjøre nok. Jeg vil unga til gjørst av fyr. Jeg bygge fyrsen her. Og så midt i hele brester og Lazarus kom ut. Og han kom ut. Så det er alle veien på Bibelen. Og ikke utenom til alt og grøye linjer. Hvis det stod Lazarus, han kom ikke ut. Et land. Men Lazarus, han kom ut. Og vi gjør så vel og fer i løsjen. Jesus steg. Boja. Kom under av tankt. Og til Jesus taler, hva tog vi ta? Han byr og gjør forskjellig. Hvordan jeg løser vidt ut i daglige? Det er så nek som er bonden ordentlig og vel og virkelig. Vi omkommer over at jeg slipper jo rett av vises. Men jeg trykker til at til her okkar oppgave er å kunne løse. Vi har hans hjelp. Og som jeg sier, og en dag så får Jesus at Europa kom opp. Og jeg nevnte jo Anne at her vi tog jeg gå inn i sjokken. Jeg vil ha lydsynder av sjøvnen. Jeg begynner stående for vi får å sted i sin mai måned. Og det var kaldt, og det var ikke fint av grekva, og vi får bare sted, og ikke leie i nekka, og vi silte bare, og så minka og følge bort.
Men så røpte skiparna vi for at sykla hjem. Og til faktisk det flere åkken som ute i støven i kvalt. Vi sykla hjem. Til nekka det samme som en kone, han ble jeg møte Gottfred i Gøto. Så spurte jeg om Gottfred om et her, altså han. Du blir vi. Ja, jeg blir vi inntil han kommer. Jeg blir vi. Og nå jeg så gammel, og nå sykler jeg hjem. Ta vi ta narskavs førje natter. Så lei jeg mest løst. Vi kom og mittlen kalsøytene og konøytene. Og vi var av dettjen. Det var sol, det var morgen torstøyne og morgenen luktene ta. Solen var kommet opp, og alt var blivet så grønt. Og fuglene var alle kommer, og alt dette her. Tankta vi meg, ja. Da vi øyne for å komme hjem. Så var det en brøyding. Da var det må gå så reien grønt. Og da var det så nekka som vi for å kunne glede og kunne ifr. Og jeg skal ikke gjøre meg så klokene på nekka av tog, men jeg visste ikke jeg vet være glede i rødt, og det at vi var vi. Og at vi var sammen med herrene som er kvalt, og at jeg var vi, og at du varst vi, og øysen til at vi da var sammen, så var det alltid har vi haft det opplevelse at det var godt at det får å møte. Tøy, som vi sier, vi får alltid og godt av vi. Bæra til, som vi sier, å sitte i fri. En den store mangelværen i heimen i det. Det er så nekk for alt glinser og glittrar og alt det her. Men ungen ordentlig frier. Måtte Herren sikna årskytt til dere. Da jeg kom inn etter enda veien, så viste det seg at man husker alltid om farna det her. Hvordan er godt jeg finner her. Og da jeg husker om det, så kan jeg hitte her, og ønsken av ta med folkene er å møte her i kvalt. Det er utfærden. Nå husker jeg om til eldre. Til en helt atterlig vekk. Og selv vit, som var bøtten til tøymen, her finnes grå her, og som jeg har mist her. Er det ikke godt å kunne være vi? Hvis det er slik at møte Herren er mye kvalitet i salen. Og for høym og takka for løtene. Jo, han er nær. Han er faktisk øyelig nær da vi til samlet på en måte. Og Jesus elsker jeg alt tro i syskene, begge systrene og bodjan som var sjuk. Jeg tenkte på Sinjens hang, og den er slutt i ordentlig. Og er det mulig, teknikeren? Jeg skal spille selv. Så jeg tenkte på, så får jeg skilt igjen. Godt. Takk for høve jeg fikk å komme her.
Og Herren signe dikken. Og det døyligt at de kjenner dikken faktisk det aller flest. Og det et øyelig godt tegn. Men hvis vi så etter at det tøyene på alt, da visste jeg fortelle i bero, i Siloa. Og jeg tar ikke vi mer, jeg er bare en unge dronker da. Det er egentlig fantastisk. Så jeg er det, altså, jeg visste jo om nekker var i kvartaler, Lorvik og Glad 4 Ronavik. Hello. Ja. Jesus nær, ta min sal sjuk, så at sångeren takna må. Ta i møtes vann, ta i graturan, og veit ei ve etla ra. Og ja, han nær, veit, han nær, han seima hjärsta rørst. Ta vi nåtten långer og leien trånger vi hjelp hans armor nær. Jesus nær, ta i nåtter mysk og iver handraslan vann. Ta trångu kaus, ikkje sast eit ljus, med nøtnen uiler sær han. Jesus nær, ta i veik og fadl, fire frøsting strøyte mød. Sær han møyne tar, møyne djup og sår, vil han stia snavante fød.
Jesus nær, ta I hevi mist, ta foldun mer dyrast vær. Han ta ein borg, ui tui djupu sorg, elskar han med ta han nær. Ja, han nær, veit han nær, hans eima hjärsta rörst. Ta I natten langer och lagen trånger vi hjälp, hans armor när.
Stora takk for det, Johannes. Det var godt. Godt du komst, og godt at jeg kom, og vidt. Jeg husker ofte akkurat det samme, som du sier, at godt dette møte gjør. Og ja. For enda vi bøn, og så drekker moren i omtrattene. Hva jeg elsker for jeg takk der for hese løtene. Takk der for det som vi vet at du har gjort. Hese løtene, og takk for alt det som vi ikke en gang vet av at du har gjort. Og be om at det som vi har hørt, det som du har sagt okken, at du må se okken nøye at gå i med det. Vi har gjort den, og så det kan bli avvokst og rettere tog. Og sikna løtene som nu verer, og samverna for drakon inntil tøyen og inntil hver annan. Takk for at det er det som vi der, og til det inneste og i ødlån til samfunnet i relasjonen. Og det er det som du har skapt dere til. Og jeg bider for Johannes at du sikner han og hans kære og gjør til honom avhaldende styrke og møt og anlitt at he til å røyse seg opp at du er nære for å tale. Takk derfor at du lykkes som du elsker jeg ser syskene, så elsker du åkken. For jeg vet at det så ofte er ikke selv hvor livet er ute i. Hjelp mer til, hjelp åkken til at skilje en gypre for hvordan høyt vi der elsker jeg. Og Jesu navn, amen.